Karsten Jakobsen, du sløtjelistjåre i havnene, og her er hentet avhapp allerhelst. Hva det som hentet her ute i havnene i dag? Ja, vi vet ikke akkurat hva det hentet, men jeg vil altså ufire bosatenka her. Jeg ser noen og ikke hos her nekka, men onker bare funnet man, men han var så tog bedre løyvi og kunde takke og en enda, så fikk han inn. Hvem er den satt av landet i et lavende bate? Så vet jeg skilje så er det av landet, men det vet politiet ganske synte mer om. Og hvordan er med den der, eller hvordan er med den der? Han var rymna varför. Han kallade sig väldigt men han tog sig så kommunikera vi han. Han visste hur han är och kvar och han fötter och allt det där. Og er med den flotter av landsjukhuset? Ja, han är färdig med sjukvårdsbilar kan nu. Tusen takk for det. Välkommen.